starten her selv med et lite fælt med forhudstrekeren sin. Får vi se da. Om det Hakim eller Skålerud som drar dette her i land. Når det da kommer til mål, så det bare å kjøre bort til neste startsposisjon, og så gjør vi unna andre kvalomgang med en gang. Og beste omgangstid går videre. Der Skålerud starter et allerede. Han har en liten ledelse Hakim her. Han har forventet at det går litt mer på skinnet på sammen. Går så skjæren... Fant vi at det skulle flytte seg litt, eller var det en skjuler rundt på der? Får vi se da. Har snart gjort unna en runde Terje Hakim. Her en runde til. Er du på sammen nedover nå da? Da får vi tidene forhåpentligvis ganske fortløpende ettersom de kommer her nå. Skal vi se, der har vi Hakim i mål. Kanskje. Det jo sånn at det 18 deltaker her. Og i Nordsvingen. Hvor skal vel ha målflagget nå? Og Terje Hakim, han forbedrer tiden sin. 3 tiendeler, 1.32.3. Mens Hjelmen Aas går 1.32.3 og 1.32.3. Jeg vil sønne til Jan Ove Brannes da. Ole Jonny er fra KNA Kongsvinger. Thank you.
Og det juniorprogrammet. Dette her jo karer som virkelig kan å jobbe nasjonal bombo. Nå skal ikke forundre meg om vi får en ny bøtter til nå. De har altså 1.27.4 på to runder. Satt av Anders Nygaard, nettopp i Volvo. Bare to nye bøkker. Det er vel
27. Var det 3 da? Ja, det 1 til 24 har vi i hvert fall på Anne Nygaard. Ja, Nygaard 1 til 24. Helt klart 2 mann i teten her nå. 1 til 25 du. En valg den der. Den skal du få snatte litt på.
show på TV og fikk samlet nok penger så Frank Tore kunne starte på
runder på rad der han står på toppen. 10 stykker har klart nummer 70. Peder Østerud eksempel fått lov å stå på øverste pallen. 10 løp på rad.
for hvis hastighetskomiteen kan høre meg, jeg for bakkeløp og sånne ting, det jeg for. Men her gjelder det bare en ting, og det å komme til mål foran andre mann, enkelt og greit. Vi kjører to runder da. Han på andre siden, så Arvin Eneberg er ganske overlegen her, må jeg påstå. Yeah.
semifinale. Det en eldre bil i den gruppe 1-bilen, da, men det... Ja, exhaustpotta sitter på venstre sida. Under kanalen, eller mindre, kommer det bare et svært rør ut. Klasse 13 I løpet her I vinter også. Det jo en klasse, en klasse det nå for noe til overskommende firehjulstrekkere. Hyggelig det, for det flere og flere som kommer og kjører den klassen. Så her en halv rundt igjen på Thomas Topp på hver bil. Mens Marius Haugerud, han kjører ut målsverk av Mitsubishi, som like fullt kan være med å kjempe her. Nå det første mann til mål, så nå dropper vi tidene. Nå handler det bare om å komme seg videre. Fjesland der nå, han inne I Citroën D3-en, Mark Gustav Olsen. Kanskje da vi begynte å kjøre resten av det, så det andre som kjører. Nei, det bare sørger med et fysisk for det. Så
skal vinne her, og foran Marco Rønningen. Bare en bil som veier 400 kilo og 200 hestekrefter. Mm-hmm.
er både bil og bensin og dekk og kjørere, så hjelper alt mulig av Mario Kramford I hvert fall. Well,
Nei. Nei, på tur mot mål nå. Nå skal det kjøres riktig og ikke tulles bort noen tid her nå av noen av førerne. Stenberg skal i Megan.
Five, one, yellow, three, medicine.